Moderne ildsteder gir opp til 50% mer varme, samt reduserer miljøutslipp med opp til 90%. En av fordelene med moderne ildsteder er innsyn til flammene. For å få skikkelig fyr i peisen er det viktig med nok ved og gjerne litt mindre kubber. Fyrer man riktig, og både glasset og brennkammeret holder seg rent. Trekken og hvor hardt man ønsker å fyre justeres med en fyringsventil. Når temperaturen i brennkammeret er høyt nok, vil sekundær forbrenning aktiviseres, det vil si røykgassene antennes en gang til.